Hei, jeg heter Magnus, og akkurat nå er jeg på Spydeberg skole. Jeg skal komme til å leve her hver uke. Litt sammen med det. Jeg ønsker at jeg bor i Magnus, jeg kunne stå så her hver dag og si at alle samles i hjertet. Ja, men da har vi det, Hva faen, jeg gjør det bare for å være kul! Det er ikke bra nok. Det er ikke bra nok! Hva skal jeg si nå? Det er sånn du liker meg! Nei, du har jo! Det er ikke sånn jeg liker deg. Jo! Nei. Jo! Mamma, jeg har fått mens! Jeg kommer se deg! Kom! Hallo, jeg har mensen! Nei, jeg kommer! Nei, jeg kan ikke gjøre det. Nå skal vi kjøpe tampong! Hvordan går det med deg til da, Mia? Så går det med deg til da. Det er så jævlig! Fedo! Fedo! Skal jeg skrike på ordentlig? Ja, bare skrik, bare helt crazy. Faen, jeg kommer til å vekke hele nabolaget. Nei!